Her hengekøya jeg skal bruke i natt. Det en Warbonnet Ridge Runner, som en såkalt bridge hammock. Vi skal vise dere etterpå, men i stedet for at endene samlet, så det en stang i hver ende som sprer endene fra hverandre, slik at du får litt flatere ligge. Jeg skal vise det senere. Hengekøya har åpning, eller posen. Pakkposen har åpning i begge ender, som gjør at du kan strekke ut endelinene til hvert tre uten å måtte ta ut hele køya. For å vite hva som hovedenden, så har jeg festet en liten snor i en enden, slik at jeg vet hvor jeg skal plassere hovedendene. Her for øvrig utsikten. Det en myr. Det fantastisk flott. Her har jeg sett mye elg. Her det generelt mye dyreliv, så jeg håper jeg kan få oppleve noe i natt. Her køya strukket ut. Som dere ser, så pakkposen på midten. Jeg har dratt ut linene fra hver ende. Så kan jeg bare dra pakkposen ut over ene stora, sånn som det. Selve opphenget her superenkelt. Det bare en rem her med en karbinkrok i enden som du drar rundt og fester i selve remmen igjen. Og så kan man stramme og slippe opp alt ettersom. Jeg nevnte at dette var en bridge hammock. Det betyr at endene ikke går sammen. Og den kommer altså med noen stenger. En lang stang til hovedenden som består av 3 deler her, og en litt kortere del som går til fotenden der. Man har satt sammen stengene. Dette til hovedenden, som 3 deler. Så det bare å... Nå har jeg bare en om her. Bare å sette den inn på den måten her. Og så over i utsatt ende. Beklager der. Filmingen var litt dårlig. Men her ser du at selve køya blir spredd fra hverandre. Det gjør at du ligger veldig flatt. Det hever køya også når du får inn de spreader barsene, sånn at du må egentlig henge den ganske lavt. Så nå har jeg hengt den for høyt i utgangspunktet, så da blir den veldig høy når jeg har satt inn de stengene. Da må jeg senke den litt ned igjen. Nå har jeg senket køya litt grann, egentlig mest, eller bare i hovedenden. Og jeg liker å ha den sånn cirka i hoftehøyde. Og hovedenden bitte litt lavere enn fotenden. Når man har satt opp køya sånn, så tar man myggnettingen, en snor ved hovedenden, som man kan dra opp og feste rundt en liten grein, som det. Det en elastisk snor, og da ser du myggnettingen holdes godt klar av hodet, og inni her så har du mye plass. Det føles veldig romslig og fint. Ved fotenden trenger du ikke så mye plass. Så den snora her, også elastisk snor, den pleier jeg bare å trekke opp til enden på opphenget her. Det litt vanskelig å bli igjen. Der kom den på. Sånn. Og her ser du det. Her blir det god plass til tærne. Det som utrolig deilig med denne køya her, at for det første at du ligger veldig flatt. For det andre, at du har utrolig fin utsyn fra køya. Fint utsyn. Når du ligger i en vanlig såkalt gathered end hengekøye, så gå køya liksom opp på siden av deg, i hvert fall på den ene siden, sånn at du ikke får fritt utsyn. Her har du det til begge sider. Det helt fantastisk å ligge i den køya her. I tillegg så har den noe de kaller saddlebags siden på hver side av køya, sånn at du kan ha med deg klær inn i køya, sko, hva som helst. Disse posene på siden ganske store, og det en på hver side her. Så her får man plass til veldig mye, som å ta med seg inn bøker, hodelykter, og klær som sagt, ekstra skift om natta hvis du skal ha med deg noe mer ullundertøy og så videre. Du har også en pose ved hovedenden her,
Så du har veldig god lagringsplass inne i køya. Myggnettingen kan man gli opp langs hele toppenden, helt ned til fotenden, og så kan du rulle den sammen ned i en pose helt nederst. Jeg liker å ha på myggnettinger, for det gjør det litt grann lunere inne i køya. Det er også mulig å få en sånn sokk som man kan tre utenpå køya, som stopper vinden. Og da blir det straks mer levelig hvis man sover ute om vinteren for eksempel. Så til høsten så regner jeg at jeg skal kjøpe meg en sånn en. Her kommer jeg til å sette opp en tarp. Superflyen min. Jeg tror jeg kommer til å sette opp den i såkalt porch mode, sånn at jeg har utsikt i morgen tidlig og østover, sånn at jeg får sola inn her og kan ligge og kose meg i morgen tidlig. Og dette er belønningen for å komme seg ut og sove ute og våkne opp til dette. Og spesielt når du har satt tarpen i såkalt porch mode, hvor du har utsikt. Se på andre siden her så har jeg dratt den litt ned for å skjerme mot vinden. Og på denne siden mot øst så satte jeg tarpen litt opp. Får litt ordentlig utsikt når man våkner. Det er helt fantastisk. Her ligger Lisa og koser seg. Hun har fått morgensola også. Men hun har vært varm og god i hele natta, så hun har sovet som bare det. Og det er jo, jeg har vært kjempevarm og behagelig og deilig.